En av de beste nettsidene for å lære seg ting som har med web å gjøre, er w3schools.com. De har opplæring på engelsk, så det kan jo være litt vanskelig å komme seg gjennom. Jeg skal prøve å lage en liten serie med opplæring som bygger på V3Schools opplegget om HTML. Vi skal bruke en editor for HTML som heter Notepad++. Så hvis du går til Google søk da, så skriver du inn Notepad mellomrom +++, og så skriver du portable. Det betyr at du kan installere den på en PC uten at du er administrator. Så søker vi. Og da vil du finne en kobling til Notepad++ Portable på en plass som heter portableapps.com. Så hvis du trykker her på den koblingen, så kommer du til den nettsiden der du kan laste ned Notepad++ Portable. Og hvis du trykker der da, download from portable apps, så kan du laste den ned. Og da vil det bli lastet ned til datamaskinen. Den er ikke så veldig stor. Og den kan installeres ved at du bare klikker på ikonet her og kjør. Så vil den da installeres på datamaskinen, og du kan da bruke den til å lage HTML-dokumenter. Det er den editoren vi skal bruke i begynnelsen her når vi jobber med HTML. Bygd på, altså et kurs som er bygd på W3Schools sitt opplegg.